Ja, da har det vært lokal derby på Hunnfoss stadion. FUO har akkurat slått Raunes og Årnes 3-2. Hva er din oppsummering av kampen? Oppsummeringen min er at vi er veldig tente før kamp og klare til match. Vi spiller en veldig god start av kampen. Vi leder vel 2-0 etter 10 minutter og får det akkurat dit vi vil. Årnes er på hæla. Vi er frem på i skoa og spiller en god første halvtime. Vi bør score 3-4 og 5-0 på klare målsjanser. Det smeller i stengene og vi klarer ikke det. Og så roler det seg litt et kvarter. Årnes får ha mer ball. Dårlig av oss. Vi jobber 1-1 inn mot pauser, og plutselig så kommer en corner og skjer en tilfeldighet, og så er det 2-1 og liv i kampen. Og det er litt vanskelig å komme seg ut av den der lille bølgen vi er i der. Så vi tar en prat i pausa. Vi synes ikke vi kommer oss ordentlig ut av det. Vi jobber litt 1-1. Vi ser litt tunge ut. Årnes får ha mye ball og diktere litt. Og vi klarer ikke å kontrollere det på den måten vi har lyst. Men så har vi en brukbar periode. Og da får de selvfølgelig 2-2-målet. Og da er jeg stolt av gutta igjen. At vi ikke begynner å tenke for mye. Og at vi begynner å skal redde verden og alt sammen. Da klarer vi å skape en del farligheter igjen, og får til slutt 3-2 med Armin Sistek, og rir det inn uten motstand på slutten og tar tre deilige poeng. Vanligvis, så ser du fra tabellen, så skulle egentlig dette vært en forholdsvis grei eller komfortabel seier, ja. Men det ble ikke sånn. Nei, og grunnen til det er at vi ikke klarer å avgjøre kampen på 2-0 der, og så slipper vi dem inn i matchen, og da blir det sånn matchen ut. Da er det kamp om poenget helt ut, så lenge det er bare ett mål imellom eller uavgjort. Så jeg tror nok 40 grader, det er likt for begge lag, men det var tungt ut på her. Og når vi ikke klarer å sette av de sjansene våre, så blir det jevnere enn det bør bli, for det er egentlig, det ser man først og alltid med, at det er divisjonsforskjell på de lagene her. Men som sagt, 3 poeng er viktigst, og vi tar med oss det videre her på tabelltopp igjen, og så må vi begynne på mandag igjen, for da er det ny tøff uke. Ja, hvem er det som står for tur nå? Nå skal vi møte Skedsmo 2 neste torsdag. Et lag som ikke har tatt så mye poeng, men borte der på kunstgresset, så vet vi at de har gode fotballspillere, så vi må være klare der, og så har vi Eidsvollturen 2 borte også, som er et ungt bra lag som har tatt en del poeng neste mandag igjen. Så to tette kamper der nå på bortebane på kunstgress, så det skal vi gjøre oss klare for, så satser vi på 6 poeng på de to. Da takker vi FUO-trener Ørjan Heiberg.